partnerepisode av VG-podden. Ja, denne gangen så har vi med oss Pål Bygdås, som salgssjef I Swarovski Optikk Norge. Yes, og det ligger kanskje litt hint I dag, hva vi snakker om, det blir jo da optikk. Ja. Optikk da fra Swarovski, det jo optikk utvilsomt helt I øverste klasse. Mm. Og vi går gjennom I lag med han litt forskjellige modeller og typer og varianter som de har I sitt sortiment. Mm. Og det ting å lære for den som interessert I både utstyr og optikk. Ja. Og så jo ikke... Det jo en partnerepisode som vi har vært inn på før, et betalt samarbeid. Mm. Så jeg vil si at du må ha med deg det I bakhøvet. Men det jo ikke bare ja, utstyrsprat, selvsagt. Når vi har med oss gjester, så vi jo litt jaktprat og en på. Det jo ivrig føglejeger, blant annet, ja. Mm. Og har gode føglehunder. Det stemmer. Så vi må selvsagt litt innom det går an, blant annet, få med seg en historie med en duble på en tiur her I tillegg til optikkpraten. Så vi håper at du har lyst til å sjekke ut hele episoden, og du interessert, så... Tror jeg du gjør lurt I det. Vi setter over til en Pål. Da har vi gleden av å ønske Pål Bygdås. Hjertelig velkommen til Jegerpodden. Takk for det. Velkommen deg tilbake nesten. Sist vi pratet I lag med en mikrofon fremme om oss, så var vi på Camp Villmark. Da hadde vi ikke noe opptak. Nei, det hadde vi ikke, men vi satt I en god sofa da. Ja, vi gjorde det. Og nå setter vi til deg I Trondheim, Pål. Vi skal... Snakk selvsagt om jobben og en del av lidenskapen din, nemlig optikk, når vi har en Swarovski-mann I studio, nær sagt. Men før vi går dit, så må vi jo få høre litt mer om hvem Pål for noen. Jeg en, først og fremst en lidenskapelig filmmann, vil jeg si. Jegerengasjementet har vel kommet de siste 30 årene, så jeg begynner å bli en voksen gubbe også. og det har svingt fra det startet med storviltjakt ved en tilfellighet gjennom som vanlig nye forbindelser altså ja. Damer ja. og da ble jeg kastet inn I den lidenskapen og første gangen da fikk jeg en gammel mauser I hendene og så fikk jeg beskjed om å sitte på post og så kom sannsynligvis styret til å komme der og så gikk den og da satt jeg og tenkte på ja men på hvor jeg skal skyte på dyret. Ja, det var såpass. Og, ja. Og jeg hadde jo også hørt at hvis det kom fort, da, så skal jeg legge litt foran. Ja. Men det hadde noe ikke fortalt meg da, men heldigvis så kom det ikke noe dyr, så jeg fikk reda ut problemstingen her til hvert fall. Så det var første møte med jakt I den forstand da. Så du har ikke vokst opp med sånn sett du? Nei, jeg har ikke vokst opp med det. Det har kommet gradvis. Og så har det vært en periode på... Ja, bortimot 20 år, hvor den store lidenskapen, og fortsatt den store lidenskapen, er jakthunder. Ja. Så mye ut av tiden min, den tilbringes I fillet I selskap med Perno, så det to jakthunder jeg har da. Ja. Samarbeidet og gleden med å drive den form for aktivitet da. Mm. Så kommer jeg jo fra en annen bransje, eller jeg kommer fra sportbransjen, og har kommet da inn I det vi kaller kanskje våpenbransjen, eller optikkbransjen. Mm. Og da har for så vidt interessen våknet til liv igjen da, med litt større vilt, ja. Og har vel en tanke om at den sesongen vi går inn I nå, eller I hvert fall neste år, at toppjaktet skal prioriteres, og da har jeg jo håp om at optikken som jeg har tilgang på skal bidra. Ja, det skjønner jeg. Ja, jakthunden, hva er det? Så vidt jeg har sett, I hvert fall så det en irsk setter og en engelsk setter. Det en irsk og en engelsk, ja, så nå har jeg prøvd å få tak I det beste fra begge siden. Ja. Hva det mest for deg med? Nei, det som å banne I kirka da, men den brunosten, han definitivt, men det jo også den voksne hunden da, ja, ja, ja. Den engelsetteren jo en yngre kar som fortsatt har mye arbeid for seg, men jeg tror ikke jeg skal tillegge det hunden, det nok eieren som har misset litt grann på flere områder med han der enn deg, men det skal bli. Ja. Men man kan ikke lette en mulighet til å løfte frem med ish, at den går frem, vet du. Nei, det helt bare langt mellom dem. Ja, det ligger jo også mitt hjerte ganske nært I ish, enn det gjør det, altså. Det bra, det. Nå snakker man annen ish etter, ja. Ja, hvordan våpen du? Nei, jeg har en Tikka, en litt eldre modell, som jeg har fått bygd om, og som så langt har gjort nytten. Ja. Og så det vel alltid sånn at det finnes en del andre ting ute I både verden og I bransjen våre som frister. Ja. Så jeg ser vel ikke bort fra at etter hvert så blir det både flere våpen enn jeg har, og andre typer også. Ja. Men det på med hagler da? Nei, per nå så det både en Browning og en Beretta som jeg bruker. Mm. Det noen våpen som begynner å bli noen år gammel, men jeg bruker å si det at det vel for så vidt ikke våpenet
som skiller mellom fiasko og suksess, det vel rett og slett antall timer på skytebanen. Det frister altså skyld bare, ja. Ja, ja, jeg har vel noen ganger brukt det, men jeg ser vel det at jo mer du på skytebanen, jo større sjanse det for at det blir en suksesshistorie. Hva gjorde at du synes at å flytte til Swarovski var en bra idé? Jeg hadde jo i utgangspunktet kanskje ikke den fullstendige oversikten. Altså som jeg sier, jeg drev på med storviltjakt tidligere, og jeg visste jo at merket som Size, Swarovski var liksom det som var på mange måter det ypperste innenfor denne verden. Mm. Så det var på mange måter litt tilfellig at jeg fikk muligheten i Swarovski. Men vurderingen etterkant var jo det at det er alltid hyggelig å jobbe med en merkevare som har en posisjon, som har en filosofi som stemmer overens med det du gjerne tidligere har arbeidet med og ønsker å jobbe med. Ja. Og det går jo stort sett på kvalitet, merkevaren sin posisjon. Det begynner å bli ganske sterkt også det at et merkevare også har et miljøperspektiv. Mm. Altså bærekraft og sånne ting. Det begynner å bli ting som flere og flere legger vekt på. Mm. Og også jeg ser jo det at vi må jo gjøre noe en eller annen gang for å stoppe litt den utviklingen som vi kanskje spesielt har sett i sommer med høye temperaturer, masse nedbør og sånne ting. Det skjer noe ute i verden da. Mm. Da Swarovski, du har jo jobbet her i så mange år da, så jeg skjønner at du har ikke vært med helt siden starten, for det er jo et selskap med lange tradisjoner. Det er et familiedrevet selskap som i utgangspunktet startet med krystaller og stjernekikkert. Ja. Og etter hvert da, i 1949 etablerte da, den optiske delen ut av det her firmaet der. Ja. Familiedrevet, som jeg sa, og har etter hvert utviklet en distribusjon som er i nærmere 100 land. Aha. All produksjon foregår i Østerrike. Det er ingen produksjon overhovedet i andre verdensdeler. Og det er totalt ca. 1000 ansatte i firmaet, hvorav 850 da, er produksjonsansatte, mer eller mindre, i en liten landsby som heter Absam i Østerrike. Ja. Det var litt så fascinerende vi snakket om litt på forhånd her. Det var den landsbyen som er mer eller mindre bygd rundt den fabrikken. Ja, det er helt fascinerende, for den er byen, altså fabrikken er for så vidt bygd i byen, så, ja. Så det, rekkefølgen er jo litt vesentlig. Men, ja, ja. Men selskapet har nok en filosofi om at dette skal være en bedrift hvor de ansatte blir værende. Og i fabrikkområdet så er det en barnehage. Det er en skolefunksjon som utvikler da ingeniører til produksjon til slutt. Sånn at vi hørte jo sist gangen vi var nede der at da var den første barnehageansatte, altså den ungen som startet i barnehagen, han var blitt utdannet ferdig ingeniør og jobbet på fabrikken da, så, som en fullt utlært ansatt. Ja. Og så har du da også 850 ansatte, det vil jo si at det er du snakker, det er ikke så veldig mye maskinelt, det er forholdsvis, det er håndverk de holder på med. Ja, og det er jo det som imponerer for en som for så vidt må jeg innrømme hva ny i bransjen, og se hvordan det her foregikk, for jeg innbilt meg jo at det her var maskinelt, og sånn som jeg ser i dag i produksjon, det er jo en del hemmeligheter inni det her som til og med vi selgerne ikke får ta del i, ja. Men jeg ser jo at det involverer jo et uttall av personer i hele prosessen, hvorav håndarbeid, håndverk, er en stor ut av det. De sitter periodevis og sliper linsen som da monteres inn i kikkerten. Mm. Så det er høyteknologi, og det gjenspiller til en viss grad også merkevaren, prissettinga på et sånt produkt, at det her er tanken at det skal være kvalitet fra A til Å, og at det skal være et produkt som varer. Mm. Kult. Nei, vi må kanskje ligne inn på noen produkter. Det er jo lange produktlinjer og mye forskjellig, så vi kan sikkert rekke innom alt, da, men vi må jo kanskje innom noe, både litt nyheter og høydepunkter. Et produkt som jeg vet mange er nysgjerrig på, og som er fascinerende, det er jo den her som heter Swarovski DS, altså, som er en riffelkikkert, men med en del 8-8, man kunne si.
Definitivt, mye attåt. Og det er jo her teknologien begynner å komme inn. Teknologi i den optiske verden, det er jo ofte bare basert på linsekvalitet og sånne ting. Men her, mekanikk liksom. Ja. Mekanikk, ja. Mens DS'en som kom for noen år siden, og som har etablert seg som absolutt kanskje benchmarken innenfor teknisk optikk, har tatt sin plass. Og den er jo, det gjør jo på mange måter at jakta kan utøves mye sikrere og mer ekstremt. Og det trenger jo selvsagt ikke være alltid målet at det skal være mest mulig ekstremt. Men der du før tidligere kunne driste deg til opp til 100 meter var forsvarlig skuddhold, så har teknologien her gjort at du forsvarlig kan skyte på 300 og 350 meter. Og bakgrunnen for det her er jo det at det her er det liggende teknologi inne som kalkulerer hele skuddet. Det tar utgangspunkt i utgangshastighet på kula. Du legger inn vindavdrift. Det har en målesensor som måler avstand i en ekstrem nøyaktighet. Og alle de komponentene eller informasjonen her da, sammenfatter det til at det forteller deg hvor mye skal du ballistisk gjøre en forandring. Og det uttrykkes med et trådkors, så der du har det vanlige standard trådkorset, så vil det da vises et nytt trådkors som sier at løft opp til dette, og du... Hold midt i og trekk av. Ja, og hvis du da gjør alt annet riktig, så skal jo dette her i prinsippet da være bullseye. Ja. For da går du opp på objektet eller målet da går du opp. Med trådkorset, trykker på en knapp på kikkerten, og så dukker det opp en eller om trådkors. I trekkefelle. Du måler først avstanden, ja. Så får du beskjed om at det er på 200 meter. Samtidig så kommer det opp et nytt trådkors som du får legg. Ja. Og da, som sagt, da har det hensyntatt alle ballistiske data. Kule, vind, temperatur, og temperatur, vinkel. Altså alle elementene som skal til for å gjøre et forsvarlig og godt skudd. Så vil det selvsagt være noen momenter inni her som noen ekser, om jeg kan si det sånn. Altså vindavdrift, for eksempel. En ting er at du har lagt inn at det er 2 sekundmeter, men 200 meter, og vi som har drevet på med fuglehunder som lurer på hva er det idioten gjør nå, opplever jo det at vinen er ikke akkurat den samme der vi står, som der hunden eller viltet. Så det finnes en del ekser. Derfor så sier vi jo det at som alle andre instrument, så er det alltid veldig greit også å ha lært seg hvordan de komponentene her fungerer sammen. Men den her har vært på markedet en par år, som du sa, for at den som er nå, den heter for generasjon 2. Hva er forskjellene? Den har blitt litt mer kompakt. Ja. Den er nok mer nøyaktig enn det som har vært tidligere. Så det er vel kanskje de hovedforskjellene på den. Men det kommer i 5-25, er det sånn? 5-25, ja. Kun det. Mm. Det som, men det er klart det er jo en kikkert som er... Jeg tenkte at det skal være litt avstand, så du trenger ikke mål, du trenger ikke å skru deg ned på en. Nei, absolutt ikke. Og det er klart at det her er jo ikke et drivjaktsikte på noen måte. Det er jo et mer alternativ til andre typer av jakt, hvor kanskje avstand er et vesentlig moment, tenker jeg i hvert fall sånn praktisk. Da. Ja. Du har jo i prinsippet en avstandsmåling og en mulighet til å måle opp til ca. 1100 meter med denne her. Men da begynner jo også kulebane og sånt å påvirke ganske kraftig. Anslagsenergi som man også måler denne her. Så det er flere elementer som gjør at den maksgrensen, den er vel ikke den som vi normalt driver og søker etter. Nei, også hvis jeg tror at sånn, både for dere som eier produkter og er produktutvikler, men også for forhandlere, butikkene og ikke minst brukerne, så er det jo et produkt som og stiller kanskje litt større krav da, enn hva man er vant til på et kallet konversjonelt riflekikkert, det man kanskje er mer kjent med komponenten. Så du må jo sette deg litt mer inn i både hvordan du bruker den, og du må jo, skal du ha full effekt av et sånt eller et vanlig ballistisk tårn for den gjelder, så bør du jo ha en kronograf for å sjekke hastigheten på den kula i det våpen, ikke når du stoler 100% på den som står på pakken. Nei, og det er jo kanskje det viktigste problemstillingen som vi møter, at vi får tilbakemeldinger, dog ikke så ofte, men at det stemmer og ikke overens. Måltagingen, vi stemmer ikke overens med der jeg treffer. Nei. Og det vi ser ofte som er feilen, da, det er at de har tatt
utgangspunkt I de ballistiske data på pakken. Mm. Og den viser seg jo at den stemmer jo ikke på de forskjellige våpen. Det jo ikke den utgangshastigheten som kikkertsiktet her kalkulerer ut fra. Så det å måle de dataene der og få lagt inn dem korrekt, det helt avgjørende for å få det perfekte resultatet. Ingen tvil om det. Nei. Altså vi også vil jo få bedre effekt med et kaliber som godt egnet til å strekke holdene da. Absolutt. Kontra en type... Men samtidig, det var det jeg sa, at du har jo også en informasjonsfaktor her som sier hva anslagsenergien på det gitte målet. Mm. Så da kan du si at nei, det her ikke forsvarlig hold, for det anslagsenergien på mitt kaliber ikke godt nok. Mm. Nei. Så har dere jo mye mer riffelkikkertall, og den Z6-serien eksisterer fortsatt ennå. Z6 fungerer og eksisterer. Vi har selvsagt Z8. Det er liksom Z8 som det har tatt over, liksom har vært I... Det den største liksom... Ja, det står for egentlig majoriteten av salget våre sted på Z8-serien. Mm. Og da går den helt fra 0,75 og oppover til... Hele rangen fra 0,75 og opp til de aller, aller største skomringskikkerta, må jeg vel si da. Mm. Alle typer retikkel, mer eller mindre. Så det muligheter for enhver å finne det rette sikte. Ja. For oss som nå har sett I eie av en Z8i, så har det nå kommet en som heter for Z8i pluss. Du må jo stresse mange svarovskeierer rundt omkring I det ganske lange. Når det kommer plussen, må du plutselig sette bakom her. Ja, det er vel sånn at I det øyeblikket det kommer en ny modell, så tror vi på mange måter forventer at det en revolusjon. Og det ikke noe tvil om at en Z8 pluss en videreføring av det gode fra Z8. Den jo foreløpig ikke sluppet på markedet for salg. Den slippes I september, så det på mange måter en nyhet. Ja. Hvor det unike med den at du får et mye større synsfelt på grunn av at det produsert på et 36 mm tuberør. Ja. Litt større eyebox. Og det klart at for våres gruppe, altså den ihuga jæger og sånn, så det å få opp til 20% større synsfelt på 100 meter, det kan være avgjørende. Men jeg synes jo det riktig samtidig å si at optiske kvaliteten jo ikke noe forskjell på den gamle Z8 og den Z8 pluss. Og vi som leverandør kommer også til å fortsette å ha Z8 I vårt sortiment på et standard 30 mm rør. Men som sagt, det er jo det å oppnå 20% større synsbredde på 100 meter, gjør det jo, det er en forbedring på hele produktet. Ja, vi har fått kikket litt inn hjemme, så du ser jo. Du ser. Med det blåte øyet skal jeg si at det en forskjell. Ja, da, vi har jo fått gleden av å begynt å presentere den på messa. Vi skal jo også på Elverumsmessa nå til neste uke blir det. Mm. Eller ja, da har vi kanskje vært på den Elverumsmessa. men når vi da har fått sluppet den her, så blir det absolutt en sånn wow-effekt ut av det. Mm. Hva for når du forstår og sammenligner dem? Ja, det er så merkbart da. Ja, ja. Så det blir jo spennende. Altså, men det, som du sier, det jo en sånn avveining der. Og det ene, så hvis du klart på, du får jo en litt smekret kikkert da, med den vanlige Z8. Da. Ja da, og vi tenker jo, det derfor vi har valgt å beholde begge modellene. Ja. Det mer naturlig per dato med 30 mm montasje også, så vi ser det. Men så tenker jeg at den som skal en gang eventuelt investere I en ny Swarovski Z8, vil naturlig havne på plussmodellen. Ja. For prismessig så gjør det ingen... stor forskjell. Det er en investering uansett. Da. Ja, ja. Mm. La merke til nå på det nye at på de satans logger nå, at det en ny hva skal du kalle det, en liten spekk på den zoomjusteringen. Ja, altså at du får høye bjellene. Det vi kaller trådleveren, her går ut for at det den du tenker sikkert. På. Ja, så det jo blitt en mye kortere grad for å justere fra 1 til 8 gangen, og det gjør det litt mer
nøyaktig da, enn den gamle modellen, så hadde den lengre gange. Ja. Det også sånn at den trovleveren, eller den handelen da, som ligger på toppen der, den da integrert i selve drivhjulet. Ja, og ikke satt på som en ring oppå, utpå igjen. Nei. Riktig. Nei, skjønner jeg. Mm. Nei, det det som det står nok, vet du. Men jeg synes det litt viktig å si at optikken jo den samme. Ja. Mm. Og det jo det vi som driver i den bransjen, at utviklingen på optikk, den skjer jo ikke over natta som vi ser på termisk. Nei. Som der går mye fortere. Ja. Ja, det nesten sånn at i det øyeblikket du kjøper den, så du allerede for sent ute. Ja. Så det jo, holdt på å si, plusset med konvensjonell optikk, da. Ja. At enten så det bra eller dårlig kvalitet, og du kan ikke forvente at det kommer noe stor revolusjon hvert eneste år, da. Så jeg tenker jo som selger og ansvarlig for Swarovski, at det i hvert fall plusset. Ja. Det ok, det er en stor grad av investering i et sånt produkt, men du kan også være sikker på at kvaliteten holder seg, og det kommer ikke nå i løpet av neste årene som utkonkurrerer den kvaliteten som den her har optisk. Nei, nei og det vet jeg, hvis vi snakket om litt på forhånd her, og det vet jeg noe som du og som ligger i firmaets DNA, liksom har stor respekt for det, altså at det er snakk om nettopp, det er snakk om investeringer for alle fleste som gjør det, og det er produkt som folk får et sterkt forhold til og nesten har med seg gjennom livet liksom, og kanskje går den over til neste generasjon til det eller så. Ja, og det er jo det vi ser at vi har jo et serviceapparat rundt dem her som ivaretar da, holdt på å si den vanlige servicegraden som også et sånt produkt gjerne kan ha godt av etter en del års bruk. Mm. Og det går på etterfylling av gass, rensing av linser, altså generelt vedlikehold. Ja. Men vi ser jo også at det kommer inn produkter som gjerne er 30 år gamle, ja. Og som tydeligvis at det her betyr noe for brukeren. Han har fått et eller annet personlig forhold til det som jeg tror mange i dag ikke klarer å identifisere seg med ut av ungdommen, for det er litt sånn bruk- og kastmentalitet. Mm. Og så er jo det som jeg sa i sted, at det gode med at produktet har beholdt sin optiske kvalitet, det er ikke mye dårligere det som var produsert for 30 år siden. Nei. Kontra i dag, hvis vi tar unntak av de tekniske mulighetene, ja. som er puttet inn i kikkerta i dag. Da. Mm. Og det tenker jeg, det er kanskje det viktigste salgsargumentet vi har som ansatt i firmaet, at det står seg. Ja. Hvis vi fortsetter med det som har bodd gjort i hvert fall i jegerkretsa, litt indre av en klassiker som har kommet inn, oppdatert versjon, det er L-Range. Ja, og det, og nå har det jo også kommet en eller ikke nå, men det kom i fjor en oppgradert versjon av L-Range-en. Mm. Og det er jo da en kikkert, og jeg synes det er også viktig her å si at det er primært en kikkert. Det har ikke vært noen kompromissløsning med å gå ned på enklere linsekvaliteter eller andre ting for å gjøre det kompatibelt med en teknisk løsning. Det er først og fremst en kikkert. Ja. Og så er det jo det som jeg ser at jaktmiljøet har jo etter hvert som vi har hatt mulighet til å foreta skudd på lengre hold og sånne ting, er helt avhengig av å måle hvor langt er det frem til det målet vi har tenkt å gi et forsøk. Mm. Og så det her er jo da en kikkert med en integrert avstandsmåler som også kalkulerer på samme måten avstand, ballistikk, temperaturer og sånne ting, sånn at du får en korrekt gjengivelse av hvor langt det er det du skal forsøke. I tillegg så er det jo også av den nye modellen integrert en GPS-funksjon i kikkerten. Mm. For den GPS-funksjonen, den mulighet det er som er tungnem, men det har jeg ikke helt skjønt det. Men hvis jeg skal prøve å gjengi sånn som jeg tror det, så får du korriger. Er det sånn at du har en kobling mellom telefonen din og kikkerten, Bluetooth-kobling, og så når jeg da måler på et mål, enten om det er et tre eller en elg eller hva det skal være, så kan jeg etterpå bruke telefonen mellom mye som med kompasspil som tar meg til det punktet jeg målt, og forteller meg hvor langt jeg har igjen til det målet. Det er helt riktig. Du har også en annen variant. Du kan bruke kikkerten som veiviser. Okay. Den er nok litt mer tungvint å bruke, for at
den gjør det bakfrem, så du må liksom hele tiden måle deg mot det punktet du måler på. Ja. Mens kompassfunksjonen, eller pilanviseren i iPhone-en din, den går du bare på. Ja. Og så kan du liksom stille spørsmåltegnet, har det noe praktisk betydning? Men det vil jeg jo absolutt si at under gitte forhold så er det alltid vanskelig etterkant å avgjøre hvor var det dyret var påskutt. Kjempevanskelig, og ikke minst noe om toppjakt, du nevnte det som et stikkord der. Ja, det klart også, sant, du på toppjakt, du treffer tiuren og han går rett i snø, men legger ikke igjen noe spor, altså det bare snøen bare dekker over, så er det klart at det her også et supert hjelpemiddel, selv om jeg tror at de fleste jegere primært bruker det som en avstandsmåler, og på den måten da kunne vurdere, skal jeg skru på med ballistiske tårene, eller hva skal jeg gjøre da? Ja, men et annet, men nå vet ikke jeg hvordan avstanden er testet på og funker på det, men et annet sånn bruksområde som jeg så for meg, da, det jo typisk at du setter i fjellet og speder etter elg, da. Og så ser du en elg oppe i lia en plass, eller på motsatt side av dalen for eksempel, og så har du den, kan du da, får du da til å bruke denne pilen, liksom, hvis det en kilometer dit, kan du bruke denne pilen og så gå inn på det? Ja, da, for den lagrer de tre siste målingene dine. Ja. Så den siste vil jo være den naturlige, så du kan bruke den som en, men jeg tror det viktig også å si at den GPX-funksjonen, den erstatter ikke en Garmin. Nei, det skjønner jeg, Ja. Nei, altså, ikke for at du kan bruke for navigasjon sånn sett, men jeg tenkte liksom sånn, ja, for det er jo et vanlig jaktform, skal jeg si, i fjellet på om det hjort eller rein, for den gjelder så at du ser dem på en plass, og så setter den med radio og følger med, og det kan jo at du har behov for, den kan jo flytte seg på en tida, men at du i hvert fall har enda en, for det er jo, når du har prøvd det noen ganger, så er det ikke noe, så er det forbasket enkelt å kjenne igjen den bjørka, du så det elgen lå opp med når du skal begynne å gå til 20 minutter, og så skal du finne henne. Nei, ja, det er sikkert masse områder som er likes, men den som har vært for eksempel på Dovre, oppe i Erke. Ja. Det er ganske, om du ikke går der bort, så lurer du faktisk på, eller gjentatte topper og daler, og gjentatte topper, til slutt så lurer du på hvor var det jeg så den. Ja. Så det er klart at det er absolutt et hjelpemiddel i en sånn situasjon også. Ja. Mm. Tøftere jeg glemmer til å prøve, det må jeg få si. Ja, det er interessant, og det er for det er jo hovedsakelig det her med tilkoblingen til telefon og den hele tracking assisten som er det nye da. Ja. Nå så er det jo faktisk innovasjon har jeg med til for at, altså, det skal ikke si noe, så, men det kommer jo stadig nyheter hos både Swarovski og alle som driver med produktutvikling, og så er jo mange av dem er jo liksom er jo forbedringer eller nyheten kaller i beste fall marginal da, altså det jo, kan være kult å ha, men det bestandig får ikke brukt det, men det er en sånn funksjon som er her, det hører du jo kjenne med en gang at, og du tenker tilbake i jaktkatalogen sin, så ser du at det har du ikke fått brukt for ganske mange ganger da. Ja da, og det er jo det som er det fine, at teknologi, det både forbedrer opplevelsen og hold på å si, evnene som vi har som mennesker, og så tenker jeg også litt sånn at samtidig er det fra våres selskapsståsted, så har vi ikke noe ønske om å lage et produkt bare for å lage det. Det må være en forbedring på produktet. Ja. Og det kan jo være flere momenter som en ønske skal forbedres. Det kan være størrelse, som for mange jegere kanskje er det aller viktigste. Mm. Og hvis ikke vi klarer å lage en mindre enhet av de samme egenskapene, så gjør vi ikke det. Nei. Og derfor så er det også i Swarovski-historien, så det er år mellom det kommer nyvinninger, og det er ikke sånn at hvert år så kommer det 10 nye nyvinninger. Altså, sånn som for dette året her, så har vi strengt tatt egentlig tre nyheter, og hvorav den Z+, som vi snakket om først, har fått plass. Men det var også et dilemma at Z8, som er et supersikte, er forskjellen på den nye Z-plussen stor nok? Og det falt vi på, og vi mener det er kanskje enda sterkere at jeg får lov til å vise det til forbrukeren, at det der field of view, som vi kaller det, altså synsfeltet, det utgjør en forskjell, sånn at det var verdt å lansere også den i tillegg til det vi hadde. Ja. Du nevnte jo et produktsegment der utviklingen går enda langt fortere inn på optiske, og det er jo termisk, og dere har jo kastet dere ut i
termisk verden også? Ja da, vi har vel på mange måter måtte være med på det kjøret der, for det klart at spesielt kanskje i det norske og svenske markedet så har det vært en jeg vet ikke om jeg skal bruke ordet remisjon, men det har jo eksplodert, og det virker jo som at alle jegere egentlig tenker at jeg nødt til å ha en termisk for å kalle meg jeger. Så der har vi kommet. Men vi har nok med våres produkt, da, som heter TM35, som en clip-on-variant, tenkt litt grann annerledes enn en del andre. Hovedtanken har vært at dette skal være veldig, veldig enkelt. Det skal være minimalt med menystyringer, autofokus, og det ikke minst så skal det være 100% sikkert så langt det går an å være at når den klipp-on-enheten har vært brukt som håndholdt, som også den her kan brukes på, i det øyeblikket du finner ut at nå skal jeg avfyre skudd, og du setter den på tuben på kikkerten din, så skal du være sikker på at det ikke har blitt noen forandringer. Ja. Og det skal ikke være masse fomling med knapper i nattemørket, for det her er da tenkt selvsagt skumring og nattemørket. Det skal være veldig enkelt og intuitivt. Så tilbakemeldingen vi har fått for forbrukeren har jo vært superbra. Og så er det jo selvsagt noen forbrukere som ønsker å ha videofunksjon, fotofunksjon og sånne ting. Men det som sagt, det har vi valgt å se bort fra, i hvert fall i denne omgang, og tenkt at det skal være et praktisk hjelpemiddel for en forsvarlig jaktutøvelse. Så du trenger ikke å skyte inn på nytt når du har sett på den her? Nei, det er enkelt klave som du bare klemmer på, og vi garanterer, hvis alt hadde vært gjort 100% identisk med og uten, så garanterer vi maks 4 cm opp og ned på 100 meter. Ja. Og det gjør jo det at det har jo ingen stor praktisk forskjell i en jaktutøvelse. Nei. Hvordan kikkerter kan den brukes på? Her leveres det forskjellige adapterer i forhold til dimensjonen på tuben. Mm. Så det tilpasses. Og så har vi sagt at i utgangspunktet så er det laget for Swarovski-kikkerter. Men nøyaktigheten som er gjort i arbeidet her tilsier jo at det ved kontroll bør passe på flere merker. Da. Ja. Men i utgangspunktet så finnes det... Men garanti du snakket om, liksom, den går imot et Swarovski-sikte. Ja, det er jo litt bedre førevareprinsippet som trering, for det kan være noen millimeters forskjeller på gods og sånne ting. Da. Men det er også en viss fleksibilitet i klavejusteringen her. Da. Men det vil si at det finnes klaver så du får den til å passe til alle modellene. Alle modellene. Jeg forstår at det er jo bare, det er bare 3 knapper oppå, så det er ikke noe mye... Nei, altså du har kun funksjonen som skifter fra håndholdt enheten, som har en 4x zoom-funksjon, så har du 2 muligheter for lysjustering, og så kan du skifte mellom 3 forskjellige fargegjennomsnitt, rødt og hvitt og svart-hvitt. Men du sa at du kunne bruke den som spotter også? Ja. Men det må være noe sånn, prøvde å sette på noe... del mot øyet da, skal jeg si, eller? Nei, for det første så går det utmerket godt an å bruke med adapteren på. Okay. Og det er jo den naturlige formen som du gjør når du er i en jaktsammenheng, for det vil alltid bli litt støy, selv om det er finmekanikk der, i det øyeblikket du skrur på adapteren, det kan klirre litt, om det er aluminium eller metall. Så når jeg bruker den, så bruker jeg den med adapteren på. Som spotter. Mm. Og så i det øyeblikket det er en... Du begynner å avdake, eller er bestemt hva det er og alt sånt, så er det som sagt bare å skli inn forsiktig på, og en klemme som er lydløs. Da. Ja. Mm. Et annet produkt som jeg vet har fått, som, rett og slett, som har tatt av oss, det er jo skåpen, altså ATC og STC, og det er jo ikke første gangen Swarovski kommer med en skåp. Neida, og vi er jo definitivt en av markedsallierene innenfor det segmentet. Ja. Og så tenker jeg sånn, historisk sett så har vel skåp vært et produkt som folk forbinder med noe som står på hytta, eller i målgruppen vår, fugletittere. Ja. Og så ser jeg det at jaktformen for oss jegere har forandret seg litt, i hvert fall fra når jeg begynte, da var det utelukkende drivjakt, eller så satt vi i mørket på åkeren. Mens i dag så ser jeg at det blir mer og mer vanlig at en driver og spotter, leter etter dagleie på dyrene, eller eventuelt har jegere plassert oppe i filsida, så er det en som rett og slett driver og spotter. Og så har jo problemstillingen vært her at
teknologien har jo gjort at det har vært umulig å lage mer kompakte, bærbare enheter optisk sett, sånn at det har ekskludert mulighetene for å ha det med I fjellet. Og så kommer vi jo med den nye modellen ATC, som en 1740, altså 17-40 gangers forstørrelse med en 56 millimeters lysåpning. Mm. Det blir jo ikke det største I forhold til skomring og lysverdi og sånt. Nei. Men for en dagsjakt så jo det her I mitt hode, og responsen fra kundene har jo vært så langt formidabel, for det gjør at plutselig så kan du, dere som driver elgejakt oppå fjellet og sånne ting, vil jeg tro vil ha fantastisk nytte av det her, hvor dere kan sitte og se og spane etter hvor det dyret forstått å bevege seg I den retningen og Det nok en, på mange måter en liten revolusjon det som en har oppnådd her da, hvor en har fått et skop som ikke mer enn 25 centimeter langt, og veier I underkant av et kilo. Mm. Så på vekta det på samme som en handkikkert med avstandsmåler? Absolutt. Mm. Og den så kompakt og liten at du kan faktisk ha den i hoftelomma. Du kan ha den I hoftelomma, og den også konstruert sånn at du trenger ikke ha med deg noe stort stativ. Det kan Nei. Være en fordel. Ja, det klart du vil også være. Det kan jeg være, men den konstruert sånn at du kan bruke en ryggsekk som støtte på den, for det klart du får litt forstyrrelser når du går opp på store forstyrrelser og sånt. Mm. Og så vet ikke jeg men om dere har kjennskap til det, men det finnes jo adaptere her sånn at du kan ta bilder gjennom skopet, og på den måten aldersbestemme, artsbestemme og alt sånne ting som igjen gjør oddsene for oss jegere litt bedre enn det var tidligere. Ja. Mm. Eller bare for, hvis du tar den store oksen på kota som jeg har tatt bildet om. Ja, sant. Det jo litt artig da. Ja, nesten. men ATC, det jo den modellen som har vinkel på seg. Mm. Og så STC som helt som en tube. Ja. Da kommer det engelske språket inn her da. Ja. S for straight. Ja. Ja. Og C for curved. Nei, A for angled. Ja, angled. Ja, det må ikke bli engelsk, men hva vil forskjellene være på? Min personlige mening jo at en vinkline det mest praktiske. Mm. Det har noe med hodeplassering og sånne ting, og jeg synes definitivt det enklere å se litt ned enn at jeg må løfte skopet opp da. Ja. Markedsmessig så vil jeg tippe det her blir rett litt sånn fingeren I været opplegg, men jeg tipper at den vinkla varianten står for ca. 80% ut av salget våres. Ja. Så tror jeg kanskje det europeiske markedet litt mer vant til den rette skopvarianten da. Ja. Men det blir litt sånn smak og behag føles det rundt det. Ja. Mm. Blir litt mer, så blir jo litt mer avhengig av stativ, tenker jeg, hvis du har den rette da. Ja, det tenker jeg. Og det igjen, det litt sånn hva synes den praktisk I forhold til å bikke hodet, se ned, eller jeg synes det litt enklere med en vinkler enn da. Ja. Så det litt, det rett og slett smak og behag, men altså, det optiske opplevelser vil være den samme. Helt identiske. Ja. Mm. Det gjør ingen forskjell. Nei. Og kommer både I grønn og oransje. Den kommer I grønn og oransje. Og oransje kan jo også være et godt alternativ for jegeren. Jeg har I hvert fall vært... Med på opplevelser hvor jeg rett og slett har letet etter jaktsekken min I flere timer, og sånn det vel hvis den sånn passiv vimsa som meg, at hvor la jeg frem meg kikkerten, eller enda verre at du ikke registrerer at du har lagt den fra, så forlater du bare plassen. Så det vel litt enklere å spotte en oransje. Tilbake igjen. Ja. Det oransje eller en skjerrihus, og det også bestilt en oransje ATC. Så det. Ja, vi samme kategorien vimsatt. Ja. Klok av skade som heter. Ja. Og så, vi har jo snakket masse Swarovski nå, Paul, men dere har jo også et merke til I deres portefølje som lager god optikk, nemlig Kales. Ja da, vi da eier av selskapet Kales, og Kales jo kanskje et historisk sett et enda mer kjent merke enn Swarovski. De begynte jo, holdt på å si, på slutten av 1800-tallet med sin optiske produksjon, og var ekstremt tidlig. Det var vel den første som kom med et kikkertsikte som hadde justerbar forstørrelse, ja. Også et kikkertsikte som hadde ballistiske justeringsmuligheter. Også det et firma som produserer I all hovedsak, I hvert fall kikkertsikta som vi prater om nå, så foregår all produksjon I Wien. Ja. Og det tett samarbeid mellom de to selskapene, selv om det samtidig tette skott, for vi opererer på litt forskjellige arenaer.
litt den intro du sa at det det nok et kvalitetsmerke som vi ønsker å vokse ekstremt mye de neste årene innenfor mellomprissegmentet. Ja. Og praktisk så skjer det sånn at vi produserer linsene for Kales i Absam, altså i Østerrike. De kommer fra Swarovski. De kommer fra Swarovski og sendes ned da til Wien og hvordan da monteres på samme settet. Og det betyr jo da i faktisk at kvaliteten på det optiske er ekstremt høy, selv om prisen tilsier et mellomsegment. Mm. Ja. Og så det noen forskjeller på de to merkene her, at i hvert fall foreløpig nå, så produseres vi ikke jaktsiktene med mer enn 5 gangers forstørrelse, mens de to modellene som vi har snakket om tidligere, Z6 har en 6 gangers forstørrelse, ja. Og Z8 har en 8 gangers forstørrelse, og det betyr jo i prinsippet at en Z8 går fra 1-8 ganger 24 rørdimensjon, altså et drivjaktsikte. Så du har litt større spenn på dem. Så det noen små tekniske løsninger, men fortsatt så representerer Kales vår kvalitetssegment innenfor mellomprissikte, og jeg anbefaler absolutt dem som vurderer å kjøpe et kvalitetssikte, men føler at det blir litt for mye i det øverste prissaktet, og vurderer Kale som et superalternativ. Ja. Ja, så finnes det jo en del produkter i Kale-sortimentet som du ikke finner hos Swarovski, både en sånn enkel mono rangefinder, eller avstandsmåler da, og likens Elvelo her, de var jo en ren spotter, men jeg har sett. Altså ja, termispotter. Ja. Vi har faktisk 4 modeller termiske spotter, håndholdte. Ja. 2 ut av de modellene er nye av året, og har den ypperste spekken som vi i hvert fall klarer å måle mot markedet totalt sett i dag. Ja. Et glimrende produkt som en håndholdt spotter. Og har vi også innenfor det segmentet her vi touchet jo L-rangen tidligere i samtalen og vi har jo samme produktet her men da med litt enklere funksjoner teknisk sett men hvor kvaliteten fortsatt er ekstremt høy da. Ja, jeg har jo en sånn selv, den Helia RF og fikk den i 30-årsgave og nå er jeg må bare innrømme at det 34, og fortsatt veldig fornøyd. Så det har fungert supert med et produkt også. Ja da, og i all hovedsak, vi nevnte vel det tidligere også, så det ikke sånn at det produktet du har gått ut på dato, nei. Eller at opplevelsen din blir eksepsjonelt mye bedre av å gå opp på L-rangen. Jeg mener fortsatt at det et fantastisk godt optisk produkt med de tekniske egenskapene det har, som forsvarer prisen og vel så det. Mm. Og så kan jeg også legge til at, og det er jo kanskje det segmentet som Kales historisk sett har vært størst innenfor, det er jo langdistanseskyting, sportsskytingsbiten, ja. Som det finnes flere modeller som vi ikke skal prate om her, men der er vi vel kanskje markedsleder innenfor det segmentet på konkurranseskytinga. Ja. For hvis du virkelig skal begynne å trekke hold og litt sånne ting, så er det finnes det alle mulige varianter. Ja, det gjør det. Det er et bredt sortiment. Ja. Og så er det en produkt som jeg så til Kales om, at jeg skal gjøre dere noe med det, det Red Dot, altså rødpunktsikte. Det har vært en veldig lite utvikling for våres del på det, men samtidig så er det jo et ganske enkelt produkt. Mm. Et produkt som jeg tenker at kanskje flere egentlig burde ha brukt, selvsagt på drivjakt, korte hold og sånne ting. Enkle løsninger, medfører ikke noe vektgreier, og du får det siktemidlet som hjelper deg i de trange situasjonene, korte hold, og kanskje primært da på, jeg tenker først og fremst på elgejakt da. Men jeg tror kanskje ikke at det har vært det store satsingspunktet, selv om vi har et stort volum på salg på det siktet der, for det er jo enkelt også funksjonelt. Ja. Men det finnes jo en del av aktører som definitivt er veldig, veldig dyktig på det og har en større range enn det vi har da. Ja. Men for oss som salgsmessig så har det vært et produkt som fungerer veldig, veldig bra. Ja. Kult. Men da har vi jo fått en bra gjennomgang Inge, på både litt forskjellige kikkertsikter og handkikkerter og til og med scope og termisk, så vi kan jo kanskje etter hvert begynne å gå inn for litt landing opphold. Du er jo en travel mann, så vi må ikke holde deg
Vi må ikke holde deg hele dagen, men vi kan jo ikke helt slippe deg før vi har tatt deg som alle våre gjester gjennom noen faste spørsmål som er på slutten av det beste jakttipset, Paul. Hvis vi skal starte her, hva kan det være? Jeg tror at det beste jakttipset, og det kanskje litt annerledes enn de tipsene du har fått tidligere, ja. Men det rett og slett å ta en totalvurdering av hva har du i sekken. Som friluftsmann gjennom mange, mange år så har jeg bantes ganske mye på at hvorfor har jeg med det? Hadde jeg behov for det? Hvilken nytte gjør det for meg? For jeg har den overbevisning om at komfort det øker også jaktopplevelsen. Ja. Så det går ikke på, på produktene nødvendigvis, men ta en gjennomgang. Det nødvendig? Får jeg nytte av det? Eller det bare en sånn nice to have-opplegg? Mm. Du går og bærer på hele høsten, ja. Ja, det tror jeg mitt enkle tips. Ja. Mm. Ta en gjennomgang. Det tror jeg et godt tips, for det kan faktisk være at det er slik at du kan potensielt umulig mål. Da. Men altså, det kan jo være den ekstra kiloen som gjør at du mestet den halvprosenten som gjør at du ikke fikk den sjansen du kunne ha fått. Ja, det klart at det kan gå på konsentrasjonen. Altså, det jo toppidrett det her vi driver på med. Så det klart at alle prosenter det påvirker det. Men jeg tror også det øker opplevelsen. Det jo noen som liker å pines. Men det kan være et godt tips. Og kanskje også samtidig bare ta en kontroll på er det funksjonelt det jeg har. Vi ser jo litt for ofte at folk som har problemer med våre produkter kommer rett i forkant. Ja. Og da blir jo problemstillingen litt verre. Det er kjedelig hvis kikkerten begynner å slå seg vrang 24. september. Ja. Ja, og det kan jo dessverre skje. Ja. Så vær forberedt på det som vi går i møte. Mm. Da tror jeg det blir en bra høst. Mm. Og så har vi jo snakket en del optikk nå, da, men er det noe jaktutstyr som du har med deg mye, og som du er veldig godt fornøyd med, som du vil anbefale videre? På kikkersikta, jeg er jo i den heldige posisjonen at jeg har forskjellige varianter. Og for meg så har vi en Swarovski-kikkert Z8 i 1.7-13-3x42, ja. Som for meg framstår som det optimale allround-siktet. Det er klart, skal jeg på grisjakt eller elgjakt, så vil jeg nok montere opp en vanlig 1.8 eller 1.6 eller en Kales 1.5, og alt etter hva som passer meg. Men det representerer på mange måter den optimale kinderegget. Jeg føler liksom at jeg har alt der. For litt mer zoom og litt mer lysåpning, samtidig som vi ikke blir en stor og tung kikkert. Ja, jeg tror jeg liksom at jeg... Det dekker de aller fleste. Og så synes jeg jo også at en avstandsmåler, om det da er integrert i kikkerten, eller en håndholdt mindre enhet som ikke veier så mye, det synes jeg er praktisk. Ja, det første har begynt med avstandsmålinga, så føles det nesten helt sånn umulig å gå tilbake fra det. Altså. For min del så skjøter jeg veldig sjelden på noen lange hold, så det er jo yder sjelden egentlig at det er for skjøtinga som det er, men bare gleden av å kunne veste hvor langt det er rundt den frida, og altså alt mulig sånn som egentlig bare er et hermetegn tull, altså, men som gir mye glede og informasjon. Og, ja. Og noen ganger selv på løsundjakt, liksom praktisk informasjon som du trenger, og som gjør det imposteringen litt enklere, eller hva det skal være. Da. Ja, og så kan det jo være enkelte posteringer, altså, men det er veldig greit å få vidt. Ja, ja. Bort dit så er det så langt. Der er det enda lenger, der må jeg passe på litt, og der er det så langt. Så den redder meg, den kalles den redder meg fra sannsynlig, hvis det er sannsynlig å kunne gjort det i skadeskyting. Altså. Mm. For det var på en elg, og da gikk vi uten, eller hun var sikkert på fel plass, jeg vet ikke. Men jeg har flyttet hunden da, og så kom jeg over en topp der og fikk slå en elg, og på kika, og vet at dere måtte være en fjordokse, og la meg til at den skal jeg ta. Og så kom jeg på at jeg skulle måle, og var skikkelig skodd, da, og åpent lende. Og i mitt høy så var det 120-130 meter, og så var det 264 på målingen. Og så var det ikke å skjøtte, da. Og hadde jeg jo ikke hatt den, ja, så hadde jeg jo sannsynlig skutt i. Det kunne jo gått bra, men det kunne jo gått veldig dårlig også. Det er vel det som viser at, jeg holder på å si,
det å ha utstyret, det hjelper deg i alle situasjoner. Mm. Og så tenker jeg sånn at uansett da, det viktigste at du har med utstyret. Ja. Og du spurte hva det viktigste jeg har med meg. Det jo ikke alltid at jeg har med en L-range. Jeg jo en stor tilhenger av våre små pocket-kikkert da, for det vet jeg alltid med. Mm. Og det gir meg den informasjonen som, som jeg stort sett trenger i forhold til min nysgjerrighet. Hvordan folk det som driver og jakter der? Hva var det slags fugger? Altså, det gir meg en nødvendig informasjon uten at det medfører at den sekken blir mange kilo ekstra tung. Da. Mm. Bra. Så jeg tenkte du må gi deg en passning når det en sånn partner-episode. Så for vi snakket om en sak på forhånd her, som vi ikke kom på å ta med, men som et enkelt og i denne verden og et rimelig tips. Det å pusse kikkerten. Ja, og det som jeg holdt på å si i anførselstegn fagmann på det området her, så pusser vi jo alt hele tiden. Ja. Og det vi ser, det jo det at et kikkersikt eller en kikkert som har et støpelegg, det kan redusere effekten eller sikten med opp til 10%. Ja. Og i den sammenheng så oppfordrer jeg jo dem som har investert i optikk, uavhengig av hvordan merker det, bruk korrekt pussemiddel, bruk et pussefille, altså et stykke tøy som egnet til, og ikke bruk t-skjorter og sånt, for det vil alltid ligge partikler. Det er fin mekanikk i de linsene, sånn at vi ønsker ut at det skal bli noe unødvendig striper og sånne ting. Nei. Men om du ikke pusser det hver eneste jakt, så i hvert fall ta en serie før du jakter. Ta en serie før du går ut. Det sparer deg veldig mye frustrasjon, og igjen, det kan jo øke jaktopplevelsen og resultatet også. Mm. Da siste punktet på de spørsmålene der, om du har en jaktdrøm på som du ikke har fått levd ut? Ja, jeg har en jaktdrøm, og den er litt mer omfattende enn akkurat en jaktsituasjon, men jeg håper jo i løpet av noen år at jeg skal få muligheten til å bo oppe i fjellet i de tre gullmånedene som jeg bruker å si, som inkluderer september som den viktigste måneden, men også forkant få lov å leve et slags villmarksliv under helt ok komfortforhold. Skal ikke prøve å være noe Jens Kvernmo eller noe sånt som lever på minst mulig, men det å få oppleve fjellet i perioder med fiske, bærsanking, og så slutte til slutt da med jakt. Og om det da blir rypejakt, som jeg sa tidligere var min store lidenskap, eller det medførte også høyfjellsjakt på storvilt og sånt, så har jo det vært det perfekte. Altså, jeg håper at både kone og familie og økonomi og jobbsituasjonen gjør at jeg får muligheten til å leve en litt lengre drøm om jakt, friluftsliv, sanking, alt det medfører. Det synes jeg er en veldig bra drøm, men absolutt gjennomførbart. Absolutt. Det begynner å bli så voksen at det begynner å nærme seg, så jeg tror jeg skal få gjennomført det. Det blir bra. Kanskje blir jeg kvart år fremover. Ja, det tror jeg. Da tror jeg ikke jeg blir gift lenger. Vi får se. Ja. Og så runder vi gjerne av med jakthistoria. Hvis du kan ta oss med på et jaktmye du har i topplokket. Nei, men jeg startet med den historien, og det står på mange måter som en sånn skremselshistorie, hvor jeg ble satt på en stubbe med en gammel mauser og hadde ikke fått noe informasjon. Og jeg er litt usikker på om jeg den gangen hadde jegerprøven og sånne ting. Men videre fortellingen på den historien, det var at kvelden etter så fikk jeg igjen beskjed om at jeg må ta meg ut med den der gamle mauseren, og det var vel en Bushnell kikkersikte uten at det var noe særlig dårlig, og jeg fikk ganske fort en hjort ned på post som jeg skjøt, og han datt rett ned i smellen, så jeg fikk ikke den der sjokket om at den sprang 200 meter og ble redd om jeg bomma eller noe sånt. Og to minutter etterpå så kom det faktisk en til som jeg også fikk gleden av med samme opplevelsen, at det gikk rett i bakken. Ja. Så min inngang til jaktlivet, det ble veldig sånn trygt og godt. For jeg vet jo i dag at det ikke alltid det går på skinna. Nei, nei. Det at et dyr etter at det er påskudd kan springe 200 meter, og det skjer til. Men jeg fikk den tryggheten uten at noen hadde gitt det til meg. Og jeg håper jo at nye jegere får en bedre innføring i jaktlivet enn det som
Du fikk? Som jeg fikk. Ja, men du var heldig da? Jeg var heldig. Jeg var sikkert ikke dyktig, men heldig den gangen der. Så håper jeg at det andre egenskaper som er sterkere i dag enn bare flaksen, da, for det kan vi ikke drive på med. Nei, men det har vært veldig artig, Paul. Vi må si tusen takk for at dere har laget en parterepisode i lag med oss, og ikke minst for at du åpnet både hus og hjem og spandert både kaffe og kjeks her, så vi sier tusen takk. Det var veldig trivelig. Takk for praten. Det var altså Paul Bygdås fra Swarovski i Norge. Hvis du interessert i å veste litt mer om utstyret han har snakket om her, så det slagt alle muligheter for det. Da finner du det på Swarovski sine hjemmesider. Ja. Og likevel så er det jo, har du de dyktige forhandlere rundt om i hele landet. Så er det noe du ekstra nysgjerrig på, så er det jo ikke et dumt tips det da, å ta kontakt med din lokale jaktbutikk og få uthøre litt om mulighetene, kanskje for å både teste og tafse og kikke og det som hører med til sånt utstyr da. Det høres bra ut. Men da jobber det til, hva skal jeg si, som til neste gang. Ja, vi høres da.